Hjertelig velkommen til Forum i dag. I dag har vi med oss en gjest, Kåre Hindenes. Hjertelig velkommen til deg. Tusen takk. Til daglig så er du administrativ koordinator ved Nordhordland kristne grunnskole. Ja. Stemmer ikke det? Det stemmer. Ja. Hva går det ut på? Nei, det er jo en administrativ funksjon som jobber tett med rektor, da, kan du si. Mm. Ja. Og det er en kristen skole? Ja. Tilknyttet menigheten? Stemmer. Tilknyttet Nordhordland Bibelsenter. Ja. For du er også med i lederteamet i Nordhordland Bibelsenter. Ja, det er jeg. Hva slags menighet er det? Det er jo en karismatisk frimenighet. Ja. Mm. Har dere holdt på i mange år, eller? Egentlig ble det startet i 1986, men vi hadde en ny begynnelse fra 9 år siden. Da fikk vi navnet Nordhordland Bibelsenter. Ja. Mm. Er det en stor menighet, eller? Det er vel ca. 150 medlemmer med barn og voksne. Ja. Mm. Mm. Så, og likevel så har dere da hatt kapasitet til da, å virkelig ta dere av disse her flyktningene og de nye migrantene som har kommet til Norge. Det er jo egentlig derfor du er her i dag. Ja. Mm. Fordi at, dere har rett og slett tatt imot de som har kommet fra Syria og andre land i forbindelse med flyktning- og migrasjonskrisen. Og dette var jo noe som preget hele landet vårt da, tilbake for et år, to siden. Og hvordan var det dere kom i kontakt med disse flyktningene? Ja, det var, vi har jo noen i menigheten som pleier å reise til Bergen og dele ut klær på gata, og kanskje samarbeide med Blå Kors i Bergen. Og det var vel der de først møtte de syrerne, da. Og inviterte de til menigheten, til søndagsmøtene. Ja. Ja. Så da ligger jo da et stykke utenfor Bergen. Det tar vel en halvtime eller så? Ja, de første som de møtte der, de bodde jo på asylmottak i Arna, da. Så det er jo ikke så lang vei, egentlig. Ja. Så det begynte jo da med en familie som kom først, og så har de fått med seg flere, og så nå er det jo kanskje mellom 30 og 40. Ja. Fra Syria da, som kommer til søndagsmøtene. Ja. Mm. Ja. Hvordan har det møtet vært for dere med disse syrerne? De kommer jo fra en annen kultur, og har det vært vansker med språk og kultur for å få kontakt med dem, eller? Nei, jeg vil si det har gått veldig greit akkurat da med kontakten. Og, jeg husker første påskedag for et år siden. Da inviterte vi noen hjem til oss. De var vel en 12 stykker da, tror jeg. Til middag, og vi hadde fellesskap, og vi kjente bare hvor Gud smelte våre hjerter sammen. Så det var egentlig en veldig sterk opplevelse for min del da. Og så ja, har det da blitt flere og flere. Så gjorde vi noe lignende på påskedagen nå i år, men da måtte vi ha et større hus. Oh, ja. Så da samlet vi veldig mange, bortimot 40 syrere og kanskje 60 nordmenn, så etter påskegudstjenesten. Oh, ja. Ja, til fellesskap. Og, ja. Så vi har lagt veldig vekt på det da, med fellesskap og spise i lag og prate i lag. Ja, bli kjent. Mm. Er det mange av disse her som er kristne fra før når de kommer til Norge, eller? Vi ja. Hører jo at det er mange muslimer, men Altså, de som vi har invitert til gudstjeneste er jo stort sett kristne syrere, som kommer fra Aleppo eller Damaskus eller Homs. Og de tilhører da ortodokse eller katolske menigheter i heimlandet. Så har det jo kommet også kurder, og det har kommet muslimer innom også på møtene, men i hovedsak har det jo vært kristne syrere da. Mm.
Hvordan har dere opplevd møte med muslimene da? Er de positive til nye kristne kontakter i Norge? Altså, de vi har møtt har vært veldig kjekke å snakke med og sånt da. Mm. Men det krever nok litt mer å få de til å komme regelmessig til en gudstjeneste da. Men det vi opplever for alle disse er jo at det viktigste er kanskje å invitere de til sin egen hjem og også besøke de når de inviterer oss. Så det har det jo blitt veldig mange anledninger til da også. Er det sånn at det er mange i menigheten som er engasjert i dette, eller? Ja, det er veldig mange, fordi vi henter jo til søndagsmøtene. Det er jo ingen av de som, eller nesten ingen av de som har bil da. Ellers, de må jo ta sertifikatet på nytt. Så dermed har det blitt at vi har hentet de med biler. Og, ja. Da er det privatbiler da, som kjører og oppsøker de? Ja, nå har vi brukt mye privatbiler, og så har vi av og til brukt buss, fordi at gjør det litt enklere da. Så da legger vi inn en buss, og så henter vi de. Så dere bruker rett og slett veldig mye ressurser da, for å få med dere disse nye innbyggerne i landet? Ja, vi prøver å gjøre alt vi kan for å... For de har lyst til å komme da. De trives jo veldig godt i fellesskapet. Og da har jo de lyst til å være med, og da gjør vi det vi kan for å få de med. Hva tror du det har å si for de som kommer fra fremmed land og fra en vanskelig bakgrunn? Hva tror du det har å si at de blir møtt av en åpen dør i en norsk kristen menighet? De har i alle fall gitt uttrykk for veldig takknemlighet for det, da. Og at de trives veldig godt. Og, men jeg vil jo si da at for min del så har jo jeg, synes jo jeg at jeg har fått veldig mye selv, da. Og det tror jeg hele menigheten opplever, at man blir egentlig veldig velsignet selv av å møte disse menneskene. Og de har noe å gi oss også. Så. Er det sånn at det er mange som åpner hjemene sine også, at de får komme hjem og ete middag i en vanlig norsk familie? Det er en del som inviterer de hjem, ja. Og også mange som hjelper de også med praktiske ting og oppgaver som er vanskelig for deg på grunn av språket. Så jeg opplever jo at menigheten har blitt veldig fornyet gjennom den kontakten med syrerne. Hva forteller de når de kommer? For dette, altså, vi vet jo om denne her situasjonen. Det har jo vært krig lenge i Syria, og vi ser jo bildene på TV. Hva forteller de om hva de har opplevd? Ja, de har jo fortalt episoder både fra når de bodde der nede, og også selve flykten da. Fordi noen kom jo via Russland og Nord-Norge, og andre kom via Tyrkia og med båt til Hellas. Så de har mange sterke opplevelser, både fra hjemlandet og også under selve flykten. Da. Så, men vi har ikke snakket veldig mye om det, fordi språket er jo også en barriere der, at vi klarer ikke å kommunisere på detaljnivå med dem. Men de begynner å lære seg norsk, og hun som nå... Vi tolker jo møtene til arabisk. Da. Så hun som tolker, hun er jo en av flyktningene da, som nå har lært seg såpass godt norsk at hun kan tolke for de andre. Hvordan leser engelskkunnskapene til flyktningene som skjer? Det er noen av de som snakker godt engelsk, men de fleste gjør ikke det. De har ikke hatt engelsk opplæring i heimlandet. Hvordan er erfaringene til hele menigheten? Er alle positive til dette her, eller er folk skeptiske? Altså, vi har jo sett så mye forskjellig på nettet og i media generelt, at det har vært snakk om at det er mange som kommer som egentlig ikke har behov for det, og så videre, og det er mange muslimer, og så videre. Hvordan har menigheten som sådan tatt imot det? Har alle vært positive? Ja, altså, så vidt jeg
har registrert, så er det veldig positivt over hele linja. Så Vil du oppfordre andre menigheter til å gjøre lignende ting? Absolutt. Jeg vil virkelig oppfordre til det. Og en nøkkel er jo selvfølgelig å invitere de til menigheten, eller til heim kanskje først, og bli kjent med de. Og så er jo dette med transport også veldig viktig, hvis de skal komme seg til gudstjenestene. Og så har vi jo også erfart at det med tolking er viktig, fordi da får de et utbytte av det som skjer i møtet. Så dere kjører så, alt på arabisk i tillegg til norsk da? Ja, det var sånn at vi hadde faktisk kjøpt inn tolkeutstyr på forhånd, så vi kjente på en måte at Gud ville noe der, og nå har vi måttet kjøpt inn enda mer, så nå blir møtene tolket til arabisk, ja. Men dere bruker jo veldig mye kreft og energi på dette her, og du sier at det er at dere får så mye igjen, men hva får dere igjen for det da? Ja. Nei, altså det er jo et vennskap som er fantastisk, vil jeg si. Har fått så mange venner nå bare siste året. Men de har også i sin kristne tradisjon mange ting som vi kan lære av de også. Hva for eksempel da? Nei, for eksempel nå når vi har påske og sånn, så betyr jo påsken veldig mye for de. Helt ifra Palmesøndag og alle disse helligdagene, det er dager som de markerer og feirer. Til og med så bruker de jo mange av de lang timer faste på forhånd. Så påske betyr veldig mye for deg, mens vi kanskje tar det som en ferietid. Mange av oss. Så du har rett og slett vært i lag med mange av disse her nå i påsken? Ja, vi har vært sammen med dem både på Palmesøndag og første påskedag, og litt utenom også. Ja. Hvordan ser du for deg at dette arbeidet vil bli fremover nå? Tror du dere at det vil bli enda mer flyktninger som kommer, eller? Ja, altså, det ser jo sånn ut da. Så vi er åpne for det. Og vi ønsker å ta imot de som kommer da. Har dere plass til det i menighetslokalet deres, eller? Det må jo ha blitt en veldig forøkning i menigheten på kort tid. Altså, vi setter jo ut nye stoler til alle møter. Det er ekstra stort. Ja, ja, altså, vi har fylt opp lokalet veldig godt, og det har økt med kanskje 30-40% møtebesøk. Ja. Så det er jo veldig bra. Så foreløpig har vi i hvert fall plass, så får vi se. Ja. Ja. Nei, men det blir spennende å se, og jeg vil tro at dette er en berikelse for lokalsamfunnet også, å se hva dere gjør. Og det må jo være et vitnesbyrd for lokalsamfunnet og for andre menigheter som kanskje kan bli inspirert og gjøre lignende ting. Ja, det er jo det vi håper på. For det finnes jo antageligvis i nesten alle nabolag noen innvandrere og flyktninger. Ja. Så det kan jo være kanskje en inspirasjon for noen til å ta kontakt med dem og bli kjent med dem. Fordi at man blir så velsignet selv av det, kan du si. Så tross i flyktningekrise og alt det negative vi hører om, så kan det faktisk være en stor velsignelse her for Norge med disse som kommer. Det har i hvert fall vi fått oppleve nå. Nei, men så flott, og det var veldig kjekt at du ville komme her til forum i dag og dele om dette. Tusen takk. Så må dere ha lykke til videre med arbeidet og Guds velsignelse med det. Jo, takk. Og takk for at du så på, og nå får du Speakers Corner. Hver uke får vi rapporter fra den verdensvide vekkelsen om menn og kvinner som blir frelst og tar imot Jesus over hele landet vårt. Les historiene i avisen Norge i dag. Bestill på 55 92 29 00. Bestill i dag. Velkommen til Speakers Corner. Og denne gangen kan vi spørre, Israels venner, kan de nå virkelig få sitt gjennombrudd i norsk politikk? Og ved det stortingsvalget som vi står rett framfor.
Og kan Israels venner, til og med i Europa, se at det skifter? Selv i EU, som har laget en sånn EU-arabisk, som vi får ikke lov å si, men euro-arabisk, eller eurabisk allianse. Kan det skje en forandring? Kan Israels venner virkelig få til et paradigmeskifte? Er denne folkebevegelsen nå av Israels venner, som har vokst mest innenfor kristenheten i Norge? Det er jo helt fantastisk. Vi har misjonsselskap som opererer i små og store, som opererer i over 100 land og gjør en fantastisk innsats. Og Thomas Woodberry, den store samfunnsforskeren i USA, har vært og sagt at misjon er den beste uhjelp. Noe vi har visst i 100 år. Og uhjelpen har enda ikke klart å kopiere oss og få en hjelp som virker og får spektakulære resultater, viser forskningen i et stort ny artikkel i et berømt tidsskrift for amerikansk samfunnsforskning. Men Israels venner har på en måte overgått alt dette som misjoner og organisasjoner har gjort, for de har ekspandert og ekspandert og ekspandert i Norge, sånn at vi har hatt 10-15 Israels organisasjoner, og selv om misjon og kristent arbeid på alle hold får penger, så pengestrømmen til Israels arbeidet øket aller mest. Og nå ser det ut som at vi kan få et gjennombrudd, et paradigmeskift i norsk politikk. Og hvem kan vi takke for dette før valget? Jo, det er Israels venner, 40-50 000 Israels venner, som er høyt mobilisert før valget. Og nå begynner partienes ledere å lytte til disse. Og det er alle grunner til det, for det er Israels venner som har stått for demokratikriteriet. Mens venstresiden har stått for noe som jeg ikke skjønner kunne være de verdig, nemlig en slags merkelig etnisitetsgreie, som til og med har vært historisk falsk og bygget på arabiske premisser som er historisk ubevisbare. Og den debatten vil vi gjerne ta på Norge i dags generalforsamling, hvis vi bare kunne få de til å stille, de fire store i NRK, kan vi si, Odd Karsten Tveit og Mats Gilbert og Erik Fosse og Sissel Wold. Men de undrer seg debatter der begge sider møtes, Israels venner og vi kan si Israels verste kritikere, som skriver de store bøkene som kommer ut på norsk. Vi får aldri til en duell mellom de, fordi at disse Israels største kritikere, selv om vi tilbyr de honorar og flyreise, så foretrekker de å tale alene. Mens vi vil gjerne ha generalforsamlinger der også den andre sides synspunkter blir hørt. Og derfor inviterer vi alltid slike som de vi nevnte, og deres likesinnede. Men de kommer så sjelden, med et par unntak, hederlige unntak, som Kåre Willoch og Audun Lysbakken, så kommer de ikke. For de foretrekker enetale i NRK, kanalen for totalt mangler flerkildejournalistikk, der man i Urix hver eneste gang, så å si, ikke har den andre part, nemlig Israels venner, til stede når store og viktige spørsmål skal diskuteres. Og så får vi bare høre dette mantraet, okkupasjon, okkupasjon og okkupasjon, som er historisk feilaktig. Og det har vi vist i et ord fra Jerusalem og i Norge i dag gang på gang, med alle historiske dokumenter, med alle paragrafer i folkeretten. De undrer seg debatten. De stikker av fra debatten, og de vil ha enetall i NRK. Og på toppen av det hele er NRK frekk nok til i Brennpunkt og karaktermyrde Visjon Norge sin fantastisk flotte profil på TV, nemlig Jan Hanvold, og begynne å snakke om tull og tøys for å ta knekken på den kanalen som har en variert og tosidig Israels dekning i motsetning til NRK sin ensidige journalistikk. Er vi inne nå for et paradigmeskifte? Likevel, til tross for NRK og denne situasjonen. Og svaret på det synes å være ja. Altså, det partiet som er det tredje største i landet, og som har finansministeren her i landet,
De har altså fra programkomiteen og ifra støttet av partiledelsen, så har de lagt fram 7 punkter for Israel, som betyr et paradigmeskifte i norsk politikk. Og vi må bare ta opp igjen disse punktene, fordi de er skrekkelig viktige. Her har Israels venner fått et fullstendig gjennomslag for sine synspunkter ut fra det vi kan kalle demokratikriteriet, i stedet for et blindt etnisitetskriterium på araberes og sosialistes og venstresides premisser. For det første så går FRP nå inn i forslaget i FRP at man skal flytte ambassaden fra Tel Aviv til Jerusalem, akkurat som Amerika vil gjøre. Og Amerika alt begynte å arbeide med tomten og ambassadebygningen. Da følger norsk utenrikspolitikk den vestlige utenrikspolitikken. For det andre så sier de det at jødenes flukt fra arabiske land skal være en del av pensum i norsk grunnskole. Vi har hørt så mye nå at OSSE har reagert fordi 38% av nordmenn tror etter den ensidige NRK-indoktrineringen at Israel behandler sine arabere like dårlig som nazistene behandlet jødene under krigen. Dette er jo en historieforfalskning som har oppstått på grunn av ensidig Israels kritikk i de store mediene. Og da er det viktig at folk får vite at hvordan jødene hadde de arabiske land, og at det skjedde bare et bytte av folk, sånn at jøder kom til Israel, som hadde vært forfulgt i de arabiske landene og i Europa, og så fikk araberne en masse stater i samme ordningen etter Balfour-erklæringen, Sanremo, folkeretten og Folkeforbundet i 1922, så fordelte dette sånn at jødene fikk en liten stat. Araberne fikk opp til 20 stater etter hvert, og 500 ganger så mye land. Dette har norsk utenrikspolitikk og venstreside dratt i tvil, og de hadde ville ta jødenes lille flekk og dele en gang til, og en gang til. Og denne politikken, den kan vi bare rette opp ved at vi ser på alle araberne som flyktet fra arabiske land. Det tredje er at det skal være samme kriterier for salg og kjøp av våpen fra Israel som det gjøres for andre NATO-partnerland, selvsagt. Det fjerde punktet er at norsk bistand til palestinske eller arabiske myndigheter og grupper som avviser Israel som en jødisk stat, skal avvikles. Det er opplagt. Det neste punktet er de bilaterale forbindelser mellom Israel og Norge skal videreutvikles. Og det siste er at det syvende punktet er at det skal kuttes i støtten til Palestina-komiteen, sånn at de behandles likt med Israels venner som ikke har statsstøtte. Det er et paradigmeskifte. Gratulerer, Israels venner! Og dere som abonnerer på Norge i dag, og et ord fra Jerusalem, og alle de andre bladene som tar dette opp, det går an å få gjennombrudd i norsk politikk. Nå er det kommet ett parti. Vi forventer at KrF kommer på samme linje, og at dette får et gjennombrudd på punkt etter punkt for det fornuftsargumenter. Vil du lese mer om det, ring inn til Norge i dag, 55 92 29 00, 55 92 29 00, og du får avisen gratis i 5 uker. Så kan du lese mer om det. Gud velsigne deg som ser.